Men sommer, puhet kuessei. No mun kuuki. Nu är jag och Goke här och geter flocken. Och vi är råheldige, kjempenydelig vær. Og dere som ikke har mulighet til å komme ut til flokken og reinsdyrene, dere kan følge med her på internett. Et like herlig ek, mai chuobu melde sähti bekk täppe, nietä bokte siitästalle.